Ja, da har jeg registrert meg som bøssebærer for årets TV-aksjon førstkommende søndag. Det håper jeg du også har muligheten til å gjøre. TV-aksjonen er verdens største dugnad. I år er det Care som samler inn pengene. De skal gå til kvinner som skal gis mulighet til å skape et bedre liv for seg og sine familier i noen av verdens fattigste land. Hvis du har mulighet til å bli med, så gå på blimed.no og registrer deg som bøssebærer. Hvis du ikke kan bli med, sørg for å gi penger, og sørg gjerne for å ha litt kontanter liggende. Det er artigere med klingende mynt og blafferende sedler i bøssa den 20. oktober.